som sagt, jeg hadde egentlig lyst til å vise fram absolutt alt. Det var veldig vanskelig å velge hva vi skulle henge opp. Det vi valgte å gjøre til slutt, det var å ta en smakebit fra forskjellige serier av arbeider som Stojan har arbeidet med. Sammen med to selvportretter. Jeg synes det var viktig å få vist fram kunstneren. Og derfor så har vi gjort det på den måten. Så de fleste av de bildene som henger der inne, er en del av en større serie arbeider, som dere bør benytte sjansen til å se neste gang dere ser i avisen eller på Facebook eller noe at Stojan skal henge ut, så løp dit. Stojan er jo en kunstner som jeg har vært så heldig å få lov til å følge med litt på noen år. Arbeidene som henger her inne viser en kunstner som på en eller annen måte, i hvert fall sånn jeg tenker, er på topp. Det er malt med en sikkerhet og en letthet som krever utrolig mange timer i atelier. Det er, ja, dere må nesten bare se det selv. Det er fantastisk kunst. Du ser at enkelt av motivene er det vært større motstand i. Der han har jobbet mye hardere, der er mer lag på lag, der har vært mye mer motstand, mens andre bilder